Ok, det her er faktisk tredje gang vi prøver å få til denne skøytevideoen, men alle ishallene er jo stengt i landet på grunn av korona, og da har vi måttet vente til Sognsvann. Innsjøen på Sognsvann har blitt til is. Du sier jo du står aldri på uteisen. Nei. Og jeg sa det her til mamma i går, at vi skulle filme her, og hun fikk jo helt panikk. Hun er jo kjemperedd for at vi skal falle ned, vet du. Jeg òg. Så vi må jo... Du òg? Neida, men jeg gikk i forrige uke, og i forrige uke så overlevde jeg, så jeg regner med at vi overlever nå. Og det er jo dritkaldt, så... Ja, fordi hvis vi går gjennom her, så tror ikke jeg overlever mange sekunder. Nei, det tror ikke jeg heller. Men jeg har med meg skøyter da. Så jeg er litt usikker på... Jeg har med ekte kunstoppfører til deg. Har du det? Det har jeg. Ok, sist jeg sto på skøyter, så var jeg 8 år, tror jeg. Se, du har pigg. Oi. Ja. Nå har du slipte for meg, fordi jeg kjører bare med slipte. Jeg slepte dem i går. Jeg tuller ikke. Med den sliperingen jeg har, så har jeg kanskje mye, men det går bra. Se på det her da. Aldri tenkt at det er sånn det ser ut egentlig. Nei, de ser jo ikke ut sånn som de ser på tegnefilm, liksom. Nei. Og så står det Sondre på det. Det står Sondre på det? Og det er de jeg skal bruke? Ja. Jeg kjørte rundt i 3 kvarter i går for å låne her av en venn. Serr? Ja, det er gøy. Det skal vi komme oss bort til brygga og skifte da. Ja, det er bare å ta på skjøttet egentlig. Det blir bambu på isen. Den er ikke så tykk, ass. Det er sånn sprekk rett ned. Det er sånn... Sprekkene stresser meg litt også. Og vi skal gå med pigger. Vi skal gå med pigge inn. Ja, tenk om. Nå er det sånn at kameramann er for kald til å filme meg. Men jeg hadde med ullsokker. Det er tydeligvis ikke... Altså, jeg får ikke på skoene hvis jeg har på det, så jeg har fått låne noen nylonsokker. Hvis den ikke har flyttet bort. Nei, det er den. Sånn, er du klar nå? Nylonsokker av sånne der. Ja. Og da fikk jeg på den ene i hvert fall. Men det er kanskje minus 6 grader. Ikke zoom inn på tærne mine. Nice! Og Sondre sa i sted at når barn skal kjøpe på seg sine første skøyter, hvis man spør da, passer de? Og de sier, ja, jeg tror det. Da går de enda mindre. De skal lide, liksom. Nei, men det skal være mindre enn sko, fordi du skal sitte veldig liksom... Ja. Trangt. Så krasjer litt med tærne. Ja, det... Men det her blir gøy, da. Trenger jeg også sånn, eller er det? Jeg tror ikke det, da, men du kan få gjøre det hvis du vil. Det hører vi. Ja, da vi starter... Du er jo også trener for de små, er det ikke? Jo, men... Var det første gangen en 5-åring kom på isen, hva gjør du da? Da får jeg se hva som skjer, og så tar vi jo derfra for det. Det er hvis det er noe stramme magen og bøye knærne, liksom, så du liksom kan... Pigg. Ja, pigg. Den kommer de brått på noen ganger. Ja, den gjør det. Man sier det er dårlig is, jeg er helt enig. Det er der. Det her blir ikke gøy, og jeg er ikke noe god. Kommer du bli større, men bakover er det vanskeligste. Men det er for meg, Og jeg blir slitende. Målet mitt er å ikke brekke halebeinet. Ja. Jeg kan ikke love. Du kan ikke... Det er ingen garanti her. Fordi plutselig så tryner det. Det er det. For de piggene her, det er ikke det jeg er vant til. Nei. Okay. Nei, du er vant til andre skøyter. Det er derfor, liksom. Jeg er vant til sånn bakke, bar, på helst barbeid. Med sprett. Med sprett. Men er jeg god nok til å gå videre til et annet steg? Ja. Nå prøver vi å stå på en fot, så vi tar litt fart, og så står vi på en fot. Så bare tar litt fart? Ja. Og så...
ikke rett fram da, men... Du kan jo ikke bremse. Nei. Det må vi øve på. Ja, jeg var litt sånn usikker på bremsinga. Ja. Vi gjør sånn. Okay. Jeg har jo stått på rulleskøyter før, når jeg nudde i video. Da og så mener vi. Ja. Det er bra. Ok, så vi prøver flyver. For nå har vi liksom øvd på å stå på en fot, og flyver, det er når man står på en fot, men liksom... Ja. Opp. Valter. Ja. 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 Ikke verst. Ja. Ja. Det er bra. Men det var ganske bra helt ut i fast. Ja. Fordi regelen er at den må være over rumpa, foten. Jeg også. Får jo nesten krampe under foten. Allerede. Da skal vi gjøre noe som heter speil. Da skal du ta fart, og så skal du gå ned, og så fly den her bortover. Blir det bremsing, eller er det... Nei, ikke prøv. Du skal ikke ha skøyte og ikke hjerne. Så vi gjør sånn her, og så gjør du sånn. Ok? Ja! Det var veldig mye bedre enn jeg trodde det skulle være. Ja, ok, prøv etter. Det her er sånn man lærer til bare barn, og så bruker man det som aldri lenger. Men så derfor har det litt teit navn, men dette heter ponyhopp. Jeg ble flau å si det, men det er sånn her. Du står på venstre, og så hopper du, setter du piggen, og så lander på venstre. Og det er da. Ja. Ja. Nå gjør du sånn med den foten. Du må prøve å hoppe i stedet. Ja, bra. Nå lærer vi bare litt om visse ting, og så setter vi det sammen. Og så setter vi på sånn musikk, og så får du et kunnskapsprogram. Ja, i baris. I baris. Du må få inn litt baris i videoen her også. Da kommer nyfunnet til å stå sånn. Nei, men vi prøver. Først så prøver vi bare å hoppe på 2 føtter sånn rett opp og ned med litt fart, og så prøver vi etterpå å gjøre det en halv runde. Du vet sånn når du i videoer når du brekker noe, og så kommer sånn... Ja, det kom sånn lyd av isen. Skal vi prøve å snu en halv? Er du klar for det, liksom? For da gjør vi... Jeg prøver å hoppe en gang først, vanlig. Shit, ass. Ja, jeg får prøve det. Ja. Fordi det er ikke vits å prøve til snøen, ikke sant? For da stopper det jo. Men da er det litt mykere da. Let's go. Ja. Fy faen. Ta litt fart. Ja! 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 Yes! Det var kjempebra. Ja, kjempebra. Du slipper å skape farten bakover, for det er ikke klart ennå. Ja, det er bra. Men vi skal prøve noe som heter skredder også. Ja. Og det er fra venstre, og så lander vi på høyre. Å, lander på høyre. Ja, fordi du må liksom stå på du må gjemme den her i den buen. Du må stå på venstre. Fordi du må lande på høyre. Ja! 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 Woo! Ja! Oh! Ja! Wow! Wow! Nei, ok, men skal vi prøve å gjøre rødt? Og da prøver vi, da står du sånn her, og så setter du piggen ned sånn. Ja. Og så skyver du med den foten sånn. Og så blir det... Åja! Wow! Ja. Ikke så hårdt. Vi prøver det her. Du må liksom
Ja! Det er bra. Det er mye likt i turen, altså. Bare jeg får ikke overført det med en gang. Ja! Kjempebra! Kan ikke du vise meg en sånn topp, da? Jo. Så jeg tenker å gjøre det jeg, men bare sånn jeg vil se det. Ok. Men først er her. Og du kan jo følge ham på Instagram. Der er han jo, og der legger han ut syke ting. Men også det live er faktisk... Åh! Jeg kan ikke se på det! Jeg gjorde det akkurat i den sprekken. Jeg kom drit ut. Den her skal jeg ta med meg hjem. Og beholde det som souvenir på rommet mitt. Bare ikke lenge. Nei. Hva gjør du en blanding av hoppet mitt og den der? Ja. Wow. Sant. Satan. Jeg prøver det. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Skrek langt nok. Nå er jeg kommet til tidspunktet hvor jeg skal lære meg et helt program. Hva skal jeg si, ja? 5 minutter på å lære det? Ja. Det går bra. Så skal jeg trene på det. Og så skal jeg vise dere masterpiece etterpå. Finn fram tørkle, hva heter det? Fordi det her blir vakkert. Hårevått. Neste løper ut på isen representerer Norge. Hva heter han? Kalve. Faen. Jeg visste ikke om det var Kalve eller Kalve. Ok, neste mann ut på isen representerer Norge, Odin Kalve. Jeg er faktisk litt fornøyd. Ja, jeg også. Det var jo dritbra. Nå skal jeg introdusere Sondre. Han bommer på etternavnet mitt, så jeg skal bomme på etternavnet hans. Hørte du det? Faen! Ja, neste mann ut representerer Norge. Sondre Bøe! Sondre. Den er grei. Skal vi begynne her? Er du klar? Jeg er klar. G-krefter også. Nå er jeg egentlig ferdig, og både føttene mine er helt... Oi, og håret mitt er ikke noe særlig. Men både føttene mine og tærne har fryst av. Og ørene mine. Men de gutta der bestemte seg for ikke å være helt ferdig. De måtte lage noe greier for Grammy nå. Så jeg får sitte her og fryse.